Det var en gang en bedrift, og det var Gilde. De hadde det stort sett fint, og tjente masse penger. Derfor hadde de mange anlegg over hele landet. Det var bare en ting som ikke var bra. Det var nemlig så mye rart i produktene som de laget. Og jeg vil nå vise dere hva som hendte i anlegget til Gilde. Der bodde nemlig to bittesmå fyrer, som hette Holus og Fuglus. Ja, men hvorfor du så sint, Fuglusbror? Jeg spiser når jeg snakker med bare puskerøttene hvis du bare blir tynnere og tynnere. Hvorfor kan ikke du også ta en matbit? Ja, vi skjønner ingenting, du lillebror. Har du glemt at jeg fugleinfluensavirus? Det lett for deg som kolibakterie å være i godt humør. Vi fuglelskere har ikke så gode tider. Jeg får depressive reaksjoner av å gå arbeidsledig så lenge. Og jeg trives ikke i dette vikariatet som datavirus. Ja, men tenk på alle spennende informasjoner du får tilgang til der inne på PC-en til Gilde. Det ikke mye spennende. Mest prislister og slakteplaner. Dessuten det slit å komme seg på grunn av alle disse brandmurene de har laget. Ja, vi koliene har ikke noen problemer med muren. Nei, men se bare på den deilige kuskerotten jeg har herover. Ja, det bra for deg at Gilde nesten aldri vasker skrottene sine. Hysj, hør nå. Du må skrubbe skrottene dine, Gilde. Hvem var det som sa det? Det var Mattilsynet! Ikke gjør som Mattilsynet sier, Gilde! Ikke gjør som Mattilsynet sier! Nå kommer det sikkert mer skitten kjøtt! Og med det vannet en merkelig person på en skrott! Nei, bro, dette ikke noe skrott! Det skrubber ut fort hjem deg! Oi, oi, oi! Jeg regner så vidt å berge meg over her på denne sognenorden! Men den var gammel kjempegod! Her vil jeg bygge og bo og få mange trillioner med barn! Åh, gled ikke for tidlig, du bror! Kjenner meg ikke mat i sin rett som har skrubbet den bare i begynnelsen! Øst! Hva det nå? Det er gass! Dette kvitterer hen alle! Hvor skal det alle når jeg her har disken? Ikke noe skitten kjøtt igjen! Bare steril torment over det hele! Hva skal vi gjøre, bror? Det ingenting å gjøre. Vi må bare vente til vi blir skylt ut og må tilbringe resten av livet på en flåte på havet. Men hysj! Jeg hører noe utenfor igjen! Det sikkert bare medisifisering. Nei, det Gilde! Prior! Kanskje også! Og hermed erklærer jeg fusjonen mellom Gilde og Prior for åpnet. Hurra, hurra! Og nå håper jeg de fusjonerer så bare sier at de rekker å bli resistente mot desinfeksjonsmiddelet! Ja, og jeg kan endelig komme meg ut av harddisken og få meg et skikkelig måltid igjen. For når Prior og Gilde slår seg sammen, så blir det masse møkkete kjøtt av både te og kylling. Ja. Og så håper jeg og du også kan fusjonere og få mange basilusker som lusker omkring. Når vi to går i fusjon, blir vi mange trillion. Som klar på eventyr, gasser og sitte og full. Når vi så tar et varm med pølse og med spekemat, har vi kanskje tatt en tur og gå inn i jern og lur.